Porsche 2012 og hun vant i fjor I Zürich. Og så det annet forsøk for Anna Cicerova, 2.03 I år. I Lausanne forrige uke. Og vi ser at hun går høyt over med kroppen. Hun har jo en personlig rekord som så god som 2.07. Satt I Cheboksari I Russland I 2011. Det året hun tok VM-gullet I Degu. Det var bra å hede opp.